heter Kari Nessa Nordtun, og jeg ordfører i Stavanger. Nå det bare noen dager til Ryfast-tunnelen åpner, og den et stort fremskritt for hele Storbyregionen, Jæren og Ryfylke. Og så gleder jeg meg jo litt ekstra til at jeg kan komme enda nærmere et av mine favorittplasser på jord som Fister inne i Ryfylke. Og så det jo litt stas også at en av Norges største veiprosjekter blir lagt nettopp til Ryfylke. Masse lykke til med åpningen, og fortsatt god jul!